Hei og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny sportsdag her med meg i dag. Jeg har skrudd av lyden for dere, for det, det jeg merket i både den foregående episoden og gangen før der, er at lyden i det spillet her er latterlig høy. Og det var spesielt da, i forrige torsdag, så det var enkelte ganger det var veldig vanskelig å høre hva jeg sier, på grunn av at lyden her var så veldig høy. Derfor så bestemte jeg meg da for å da bare skru av hele lyden for deg som ser på. Jeg har lyden i headsetet her. Hvorfor jeg gjør det, det vet jeg egentlig ikke, men ja, ja, vi gjør det i hvert fall sånn akkurat nå. Og hvis det skjer noe veldig spennende, så kommer jeg da til å skru på lyden. Men da skal det skje noe veldig spennende. Så da er det egentlig bare å hoppe i det, og jeg er veldig spent på en ny Spore-torsdag, eller Spore-torsdag, som jeg kaller det. Så jeg vet ikke helt hva vi skal prøve å finne på i dag, men det blir jo fortsatt å gå rundt og prøve å utvikle oss, og jeg har jo ikke spilt det her noe særlig før, så jeg vet virkelig ikke hva jeg går til. Det er fortsatt litt uvant for meg, det her kameraet. Jeg er litt sulten, ser jeg, men er det noe mat for meg i nærheten her nå? Hva er det med deg? Hvorfor synger dere? Why are you singing? Kan jeg gå og løpe dit? Jeg tenker kanskje at vi prøver, i hvert fall med de nærmeste rundt oss, så prøver vi da å bli venner med dem. 25, 32, de er ganske strenge da. Ja, de var litt sånn rare. Sosial. Kan jeg prøve å bli venn med de her? Ok, jeg må prøve å følge med nå hva de gjør. Ok, de sjarmerer. Jeg klarer ikke å sjarmere de like bra. Ok, jeg har ikke alle de trinnene her som de gjør. Kan jeg prøve å synge da? Nei, men sorry, men jeg klarer ikke det dere gjør. Jeg er ikke imponert i det hele tatt. Nei, men da dropper vi det her. Det her gikk jo ikke så veldig bra. Jeg tror virkelig ikke at jeg har lyst til å angripe det her, på grunn av at jeg tror at... Å Gud, hva var det der? Den bevegde på seg. Å shit. Jeg er så redd, altså. Plutselig så kommer noen sånne svære beis og bare kommer og tar meg. Hva er du? Fisktastisk! Han er så... Han ser surest også. Han tror jeg vi skal spytte på. Kverker meg da. Å nei, her kommer kompisen hans. Står jo bare og ser på da. Å, der er tett. Det her er så tett. Å! Ok. Får jeg spise dem før de kommer og kverker meg her? Ok, kan du være så snill, bare spis fort, for det står en bak tre her! Ok, vet du hva, jeg må løpe hjem. Jeg må bare få opp energien min fullt før jeg begynner å kverke de her. De var ikke så langt unna da, takk lov. Så jeg tror jeg finner de igjen fort, jeg tror det var her som cirka de var. Men jeg må bare få opp de fem der. Sånn. Der, og så prøver vi da å løpe tilbake igjen der hvor de var. Jeg klarer virkelig ikke å bli vant med denne kamera, altså. Ok, var det borti her da jeg fant det? Var det ikke det? Det var vel oppe i den skogen her. Rammo. Det er godt man vil, Anna. Der er det i hvert fall en del oppi.
Ok. Men jeg er litt usikker på hvor jeg fant det der Rammo. Jeg prøver å bli venn med det her, da. Vennlig. Du er egentlig litt søte. Ok, jeg klarer ikke å imponere noen. Se så dårlig jeg gjør det da, herregud! Åh! Der ligger en del, kan jeg prøve å ta den. Hva er det borti her, da? Mono. Hva skjer om jeg går i den her? Haha, det var gøy! Hva betyr det her? Kringkutt? Nei, ikke det skulle være med, men hva er den så litt skummel ut? Åh, jeg begynner å bli sulten her. Shit. Hvordan skal vi forløse det her? Fordi jeg er jo en kjøtteter, så jeg kan ikke bare spise sånne ting som jeg finner ute. Hvis jeg prøver, hva skjer da? Husk at kjøtteter bare bør spise kjøtt, og at planteter bare bør spise frukt. Ok, han kaster opp, så det hjelper ingenting. Filleren, jeg må finne noe enkelt å drepe her. Kan jeg ta den? Det er det her som jeg hadde vært av meg på forrige gang. Jeg skal ikke ta det igjen nå, lover. Kunne eventuelt bare erte på meg en, da løpt tilbake, og så fått klanen min til å drepe dem. Hva er det? Kan jeg spise den? Ok, de har hatet meg. Men jeg er sulten. Jeg er skikkelig sulten. Kunne jo ha tatt og gått på den her. Spitt! Bit! Du er for nær meg. Ja, men gå unna. Å, herregud, nå kommer det, vet du. Ok, løp hjem! Å, herregud, det er skikkelig... Åh! I need food! Kompiser, kan ikke dere bare stikke og ta de her, da? Bli med og kamper deg. Vær litt kul. Du sulter, du må spise noe! Ja, tuller du, eller? Jeg vet, det er det jeg prøver på, da. Ok, da klarte vi å felle to stykker. Åh, det er sånn der bei som angrep meg forrige gang. Men vi må angripe tre til. Stopp. Stopp. Der kommer de løpende.
kompisen han står bare og ser på det minste nå, altså det jo egentlig mye bedre. Ja, og så tar vi deg etterpå. Ta to til. Jeg begynner å bli litt dårlig med HP på meg nå her nå. Men det en jevn match da. Da tar jeg den der nå. Jeg tar en til for å klare å utrydde dem. Åh, Gud, hvor den der beiste? Åh, herregud. Hørte bare wow i bakgrunnen her nå. Ok. Hvem enklere å ta? 13, 32. Åh, jeg så redd. Hvor den der greia der nå? Åh, herregud, jeg livredd den der greia der, altså. Ok, bare stå stille. Forhåpentligvis så ser ikke den deg. Den er 1000, altså. Ok, da stikker den av. Ok. Back to this. Hvor ble det av de små der? Kommer den løpende, og attack! Gå litt unna. Jeg ønsker det ikke gikk an at de kom så tett innpå. Og den har fått babyer, så det er derfor den ikke angriper, tror jeg. Nå utrydder jeg den der nå. Yay! Big gun! Ok, hva skal vi finne på nå? Der er det en ukjent art. Kan vi gå og hilse på de? Åh, herregud, to drøp! Ok. Ikke. Jeg burde egentlig prøve å hjelpe han der, stakkaren her da, men han dør jo nå, ikke sant? Please, ikke se meg. Herregud, aggressiv. Jeg har lyst til å ta den, men jeg har ikke lyst til å nærme han her. Ok. Der begynner de å kampe mot hverandre. Åh, jeg burde virkelig hjelpe han, stakkaren her, men altså det er... Han kverker dem jo på sånn 3 sekunder, så det er virkelig ikke noe vits om jeg prøver å ta dem. Jeg begynner egentlig å bli litt sulten nå, så hvis jeg da går bort... Vet du hva? Nei, jeg tør ikke der, jeg. Kan du gå på neste ukjente art der? Her. Jeg er vennlig. Og der er å gå gjennom dragens lær, altså. De her er aggressive. Ikke angrip meg, jeg er bare vennlig. Vi løper opp til den her. Der er det en ny sånn del. Kan vi ta den? Ok.
Ok, det her er noen som har utrydda. Vi går da på neste her. Å, oh, herregud, jeg kan fly. Hei, babies! Å, oh, den søte punkefugl. Kult. Kan jeg prøve å bli venn med dere, eller? Skikkelig dårlig på ting her, altså. Jeg kan ikke danse, jeg klarer ikke å sjarmere det. Nei. Det går ikke. Sorry, folken. Men jeg er vanlig, altså. Kan vi dra ned dit og se på de 19... 19, 15. De her burde jeg klare å ta. Åh, jeg er skikkelig sulten nå. Men jeg tar den her på 3 sekunder, så det går bra. Spiser vi den. Så tar jeg da resten av den triben her. 19, 15, 8 tar jeg 3 sekunder. Den kommer du ikke å angripe meg en gang. Jeg kan bare stå og spytte på den herfra. Dette var jo... Dette var en hard kamp, du. En til, men så dør den. 2, 15, 19. Kan jeg spytte en av dem herfra, eller? Å, oh, gud. Den kom og angrep meg, da. Sånn. Hva er den bilen bak her? Skikkelig sånn ekkel lyd. Kan du spise den der? Jeg er litt sulten. Dere, kan du ta den der? Siste jeg trenger, så får jeg poengene fra den. Yay! Utrydda vi den! Og så jeg at det var noen sånne deler her, så jeg kan gå og ta de. Der, og så kan vi løpe oppover her da, og se om jeg finner noe mer. Burde jeg egentlig snart utvikle meg, sånn at jeg kan ta litt større tid. Kan jeg gå og ta den? Jeg tror ikke jeg kommer til å klare det der. Det er 40 og 50. Hello! Jeg er vanlig! Det er ganske nærme meg. Løp og ta den her. Ja, men jeg skal ikke gjøre det nå. Jeg er bare på jakt etter deler. Hvordan er det? 32. Det er mye, altså.
Ok, først og fremst, hvilken art er det her? Det er de her. Kan jeg prøve å bli venner med de? Jeg er så dårlig på ting her. Herregud. Jeg kan tydeligvis ikke få noen venner, da. Det her går ikke, altså. Ok, gå hjem, og så prøver vi å utvikle oss litt videre. Begynner å bli sulten igjen. Herregud, om jeg trenger mat. De går 2-1 på meg, da. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! 2-1 på den ene her nå. Ok, kan du løpe inn, da? 4, han har 23 år! Herregud, det her kommer jeg ikke til å klare! Åh, oh shit, hva skjer nå? Yay! Kan du spise, da? Ok, hvor finner jeg de andre her nå? Greit, der. 25, 32, 32, 13. Men ta han her først. Åh, de går 2 på 1 på meg, altså. Å, herregud, han er 30. Å, shit. Hvor har folk kommet inn og egentlig blitt av nå? Fikk jo... Hvorfor fikk jeg opp håpen min her i stad, og ikke nå? Ok, bare trykk på den. Shit. Ok, bare følg litt med på hvor han der går. Ok, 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 han der! Ah! Oh, herregud, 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 løp da, mann! Jeg tør ikke å gå, mens han her driver lusker i bakgrunnen.
uke. Skulle prøve å finne igjen de her. Men du, det jeg egentlig kan ha gjort, jo å utvikle meg. Nå husker jeg ikke helt hva jeg ville ha her forrige gang, men bitnivå 5 jo et definitivt stort håp. Kan jeg ta vekk den der gamle her da? Yes. Da har jeg 99, den ny, snøfter. Jeg vet hva det gjør. Gripere. Får jeg hastigheten? Hva er hastigheten min på nå? Nivå 1, så det ikke noe sånn veldig mye bedre. Kan jeg få opp slag litt med den der? Jeg lærer meg å danse. Det tror jeg kanskje kan være litt lurt, og i tillegg så får jeg hastigheten. Jeg skal bare se hva annet som her. Kanskje skal spare opp til den der. Ja, vi gjør det så. Sparer til den andre der. Da prøver vi å finne en mådegal åregud. Ikke løp rett opp der han driver, da. Ok, hvor skal han nå? Moro, moro. Jeg husker ikke... Å du, stopp, stopp, stopp! Stakar! Å Gud, jeg så redd nå. Jeg må på en måte gjennom der hvor han her står. Å Gud. Hva er det finner jeg med der mådegalene? Jeg skal ikke angripe deg, slapp av. Men jeg seriøst livredd for han her, altså. Ok. Bare løp, kompis. Åh, han står rett bak meg. Han står rett bak meg! Han står rett bak meg! Hvordan? Åh, herregud! Et jafs, og jeg borte. Åh. Ok, da har du prøvd å finne igjen de der mådegangene, da. Jeg mener at det skulle være borti her et eller annet sted. Åh, han driver fortsatt og sniker seg borti der, altså. Ok, han snur seg, han snur seg. Jeg tror ikke vi skulle løpe mot han her. Plutselig så kommer han bare i 350 mot meg. Åh, jeg så redd. Det tydeligvis alle her nå. Oh shit. Ok, gå og finn de delene her. Tar du den delen der? Jeg så redd nå, så jeg tør nesten å snakke, fordi jeg så redd for at de skal høre meg. Jeg vet ikke, jeg var helt... dumt å tenke sånn.
kanskje jeg er på vei litt feil retning, men jeg tør virkelig ikke gå I andre retningen, for der det dinosaurer og alt. Jeg så redd. Hvilken skapning det som her? Så ser ikke ut som at det noen her. Ok, det en utvidet art her. 25, og det en vurbel. Herregud, det en sånn man der også. Ok, dra hjem igjen, for her tror jeg virkelig feil vei også. Jeg så sulten da. Nei, vet du hva, jeg ser ikke på å angripe det her, bare for å ha noe spise. Hva har skjedd med alle folkene mine? Vart det å spise nå. Får jeg sette... Det gjør jeg ikke. De, og der en sånn bak der, han driver lurker. Jeg så redd for at han sover. Nei, men du har ikke det, jeg kan ikke vinne angripen 250 når jeg bare en 31. Det går ikke, han kommer til å kverke meg på 3 sekunder. Men hvor det der modegale? Ok, kan vi løpe opp til dem her da? Ikke de her. Men her var det masse sånne deler da. Åh, nå begynner jeg å få dårlig med stamina nå. Hvor jeg fant det. Ok. Ja, han er kverk meg jo, herregud! Men vet du hva, jeg tror jeg gir meg akkurat nå. Jeg livredd på grunn av de her store monsterene som driver å gå rundt. Jeg klarer ikke å finne igjen de som jeg skal prøve å angripe. Hele leiret mitt blitt borte, så... Åh... Ja, jeg tror jeg bare gir meg nå, sånn at episoden her ikke blir så veldig lang. Men da vil jeg uansett få takke at du så på nok en episode, og så ses vi igjen neste uke. Ha det bra!